Polyamor og knuste hjerter. Historien ingen forteller deg. Mitt navn er Jonas, jeg er 34 år gammel, og jeg bor i Bergen. Denne vakre, grå byen som alltid virker innhyllet i et mildt slør av tåke og den konstante lukten av det kalde havet. Jeg jobber som grafisk designer og har alltid hatt et rolig liv, eller i hvert fall trodde jeg det inntil for et år siden. Min kone, Ingrid, er 30 år gammel. Hun er litteraturprofessor ved det lokale universitetet. En strålende kvinne med øyne som ser ut til å bære både vinter og sommer samtidig. Mystiske, intense og fulle av muligheter. Vi møttes på en skjult kafé midt i byen, hvor hun leste en norsk poesibok mens jeg kladde skisser i notatboken min. Vi giftet oss for 5 år siden, og lenge hadde vi det jeg trodde var et perfekt forhold. Kanskje litt monotont, men komfortabelt. Den typen forhold hvor alt er på sin rette plass, uten store bølger eller turbulens. Det var en av de lange høstkveldene, da regnet slo hardt mot vinduene og vinden ulte mellom trærne, at Ingrid kom med et forslag som endret alt. «Jonas, jeg vil snakke om noe jeg har tenkt på lenge», sa hun, og så intens på flammene som danset i peisen i stuen vår. «Jeg vil prøve noe annerledes. Et åpent forhold.» Først stoppet hjertet mitt. Ideen virket som en storm midt i roen vi hadde bygget opp. Å gi slipp på eksklusiviteten, vissheten om at vi hadde hverandre bare for oss selv, det virket sprøtt. Men Ingrid, med sin rolige væremåte som alltid hadde fascinert meg, forklarte at polyamor ikke bare handlet om fysiske relasjoner med andre, men om emosjonell tilknytning, radikal ærlighet og frihet til å elske på måte jeg kanskje ikke kunne forstå med en gang. Det handler ikke om erstatning, Jonas, fortsatte hun, men om utvidelse. Om å skape et rom hvor vi kan være mer hele, mer ekte. Jeg brukte netter på å prøve å forstå hva det betydde for meg. En del av meg følte frykt, usikkerhet, sjalusi. En annen del, nysgjerrighet. Og innerst inne, en enorm kjærlighet til henne som gjorde at jeg ville prøve. I begynnelsen så det ut til å fungere. Vi satte opp regler, ble enige om full åpenhet, og jeg prøvde å åpne hjertet mitt for denne nye muligheten. Ingrid møtte en kvinne som het Mia, og jeg begynte å tilbringe tid med en gammel venn, Henrik. Men etter hvert som månedene gikk, skjønte jeg at det som virket så klart og åpent, sakte forvandlet seg til et komplekst og smertefullt nett. Sjalusi jeg ikke klarte å kontrollere, tvil rundt grenser som aldri ble tydelige, og følelsen av å miste det jeg satte aller mest pris på, tilliten. Ingrid virket på sin side til å svinge mellom entusiasme og frustrasjon. Hun sa hun var glad for de nye forbindelsene, men jeg la merke til at hun ofte distanserte seg fra meg, som om hun mistet seg selv i noe jeg ikke klarte å nå. Det var en kald januarnatt, mens snøen lavet ned utenfor leiligheten vår, at jeg fant en melding på mobilen hennes som knuste meg innvendig. En intim samtale, full av løfter og hemmeligheter, med en person jeg ikke kjente. I det øyeblikket begynte verden jeg trodde jeg bygde sammen med Ingrid å rakne. Neste morgen klarte jeg ikke å få bilde av den meldingen ut av hodet. Navnet hennes var Sara, en billedkunstner Ingrid hadde møtt på en utstilling på Kunsthall Bergen. Jeg prøvde å rasjonalisere, minne meg selv på reglene vi hadde avtalt, ærlighet og total åpenhet. Men sannheten var at ærligheten den gangen hadde en skarp kant som risset i hjertet mitt. Ingrid merket uroa mi, og da jeg konfronterte henne, prøvde hun å forklare at Sara bare var en venn, en emosjonell forbindelse, ikke noe mer. Men brystet mitt strammet seg, og jeg lurte på hvor grensen gikk mellom vennskap og noe annet. Etter hvert som ukene gikk, ble den grensen stadig mer utydelig. Samtidig prøvde jeg å komme nærmere Henrik, den gamle vennen jeg lenge hadde sett på med nye øyne. Han var morsom, omsorgsfull, men jeg merket en voksende spenning mellom oss, en blanding av tiltrekning og frykt for å såre Ingrid. Vi møttes til kaffe og lange samtaler, og prøvde å forstå hva denne nye relasjonsmodellen betydde for oss. For meg var det en følelsesmessig minefelt, for Henrik, et eventyr og en utfordring. I mellomtiden tilbrakte Ingrid og Sara mer tid sammen. Det som i begynnelsen virket som en sunn plass for Ingrid, ble snart noe jeg ikke lenger klarte å ignorere. En kveld jeg dro for å møte Henrik, ble Ingrid igjen i leiligheten. Da jeg kom hjem, merket jeg noe rart. Døren sto på gløtt, stuelampen var slukket, og det luktet en søt duft jeg ikke kjente igjen. Det var ingen der, men hjertet mitt sa at noe hadde forandret seg for godt. Jeg begynte å føle meg som en fremmed i mitt eget hjem. Kommunikasjonen, som skulle vært fundamentet i alt, ble til en usynlig mur. Samtalene ble korte, blikkene flyktige. Uansett hvor hardt jeg prøvde å holde sammen, vokste følelsen av tap. Det var da Ingrid ba om en alvorlig samtale.
Sittende i sofaen, med stillheten som fylte rommet mellom oss, sa hun. Jonas, jeg elsker deg, men jeg vet ikke om jeg vet hvordan jeg skal elske på den måten du ønsker. Kanskje har polygamien tatt meg med til steder jeg ikke forventet. Det traff meg hardt. Jeg innså at hverken jeg eller hun var forberedt på det vi hadde satt i gang. Men spørsmålet som naget meg mest, var, finnes det fortsatt plass for oss i denne nye verden vi prøver å bygge? Etter den samtalen ble det en stille spenning som preget leiligheten vår i Oslo. Ingrid virket mer fjern, oppslukt i sine egne tanker, mens jeg kjempet mot en virvelvind av følelser som tok over meg. Besøkene fra Sara ble hyppigere, og jeg prøvde å skjule smerten bak et påtatt smil, men hver gang hun lo, hørtes det ut som en påminnelse om det jeg mistet. Samtidig utviklet forholdet mitt til Henrik seg sakte. Jeg oppdaget at det åpne hjertet for en ny person ikke var så enkelt som jeg hadde trodd. Skyld, frykt og usikkerhet blandet seg i hver gest og hvert ord. En kveld hadde Ingrid og jeg en diskusjon som endret alt. Hun ønsket at jeg skulle være mer åpen med følelsene mine, men jeg klarte ikke å uttrykke smerten jeg følte over å se henne så involvert med en annen. Du sier du elsker meg, men du virker fjern, sa jeg, prøvde å holde tårene tilbake. Jonas, det er fordi vi forandrer oss, vokser, svarte hun med skjelvende stemme. Det er ikke lett, men vi må prøve. Det var da jeg skjønte at polygamien, med all sin frihet, også krevde en høy pris. Den konstante kampen for å balansere ønsker, sjalusi og forventninger. I dagene som fulgte, prøvde jeg å finne et kompromiss, et rom der vi kunne føle oss trygge og elsket, selv om vi delte. Men sannheten var at, uansett hvor hardt vi prøvde, ville noen sår ikke lege så lett. Utfordringen med å elske flere mennesker, samtidig som man er tro mot seg selv og de andre, ble den største testen jeg noen gang har møtt. Og på det tidspunktet visste jeg fortsatt ikke om vi ville komme oss gjennom det sammen. Ukene som fulgte var preget av intense refleksjoner. Jeg, Ingrid, Sara og Henrik samlet oss til åpne og ærlige samtaler, og prøvde å navigere sammen gjennom kompleksiteten i det vi hadde valgt å leve. En av disse kveldene delte Sara en frykt jeg også bar på, men aldri hadde satt ord på. Jeg er redd for å miste dere, sa hun, med øynene fulle av glans. Ingrid tok hånden hennes og ga henne støtte. Jeg også, Sara. Men kanskje er hemmeligheten å ikke prøve å kontrollere alt, men å stole på det vi har. Likevel, til tross for all kommunikasjon, tok usikkerheten noen ganger overhånd. En dag la jeg merke til at Henrik var mer tilbaketrukket, og da jeg prøvde å snakke med ham, innrømmet han at han følte sjalusi, selv om han forstod konseptet polygami. Det er ikke lett, Jonas. Men jeg foretrekker å møte disse følelsene enn å gi opp det vi har bygget, sa han ærlig. Jeg ble rørt av hans ærlighet og skjønte at selv i polygami er sårbarhet det som styrker båndene. Midt i alt dette kaoset fikk jeg en uventet melding fra moren min i Trondheim. Hun sa at selv om hun ikke helt forstod livsstilen vår, ønsket hun at jeg skulle være lykkelig og at hun alltid ville støtte meg. Den støtten ga meg styrke til å fortsette å søke balanse og kjærlighet, selv om veien var full av oppturer og nedturer. Men en beslutning måtte tas. Ingrid og jeg innså at for at polygamien skulle fungere, trengte vi klare regler, grenser som respekterte alles følelser. Vi satte oss ned og skrev en avtale, enkel men bestemt, som skulle definere hvordan vi skulle håndtere nye forbindelser og prioriteringer. Det var det første virkelige steget mot å gjøre forholdet vårt bærekraftig. Med avtalen på plass begynte alt å finne en mer stabil rytme. Usikkerheten forsvant ikke helt, men tilliten mellom oss vokste. Ingrid, Sara, Henrik og jeg lærte at polygami ikke bare handler om å dele kjærlighet, men å multiplisere respekt, kommunikasjon og dedikasjon. En dag satt vi sammen i Vigelandparken i Oslo, betraktet skulpturene og kjente den kalde høstbrisen. Jeg følte en sjelden fred, visste at til tross for utfordringene hadde vi valgt en autentisk vei for oss selv. Selvfølgelig er ikke vår modell for alle, og det er helt greit. Det som betyr noe, er ærligheten i hver enkelt persons valg. Jeg, Jonas, føler meg friere og mer tilkoblet enn jeg noen gang hadde forestilt meg. Hva med dere? Har dere noen gang vurdert å åpne hjertet for forskjellige måter å elske på? Del gjerne deres historier og meninger. Hvis du likte denne fortellingen, abonner på kanalen, gi en tommel opp og aktiver varselklokken for flere ekte historier fulle av følelser og nyanser.